Denne uken er det Freddy Dos Santos som er gjest hos Torsdag kveld fra Nydalen. Og da må dere bare kikke litt på meg. Dere ser at jeg vil ha kontakt, all right? Ja, vi ses torsdag 21.40. På TV da. Torsdag kveld fra Nydalen på TV 2. Torsdag 21.40. Hvis ikke han hadde gjort det helt feile som han ikke skal gjøre, hvis jeg hadde gått og lagt meg igjen, så hadde det alt vært i orden. Trude på TV 2, onsdag 22.40. Nå kan du bli med bak kulissene i flyselskapet Norwegian i Undercover. Hver dag må norske toppledere ta tøffe beslutninger som får følger for de ansatte. Vi skal unngå ytterligere nedbemanning. De må kutte kostnader for å sikre bedriftenes fremtid. Det er enten vinn eller forsvinn. Noen modige ledere er villige til å gå ekstra langt for å gjøre bedriften bedre. Hver uke følger vi en sjef som går undercover i sitt eget selskap. Nå vil jeg endelig få ærlige tilbakemeldinger. Denne uken er det direktør for IT og forretningsutvikling i Norwegian som skal i ilden. Det beste med Norwegian det er at vi på en måte har bygd opp fra ingenting til å bli et av Norges største selskaper. Nå skal Hans Petter Aanby forlate kontoret for å prøve ulike jobber i flyselskapet. Så blir vi blank i panna, ja. Det er fordi jeg har så mye gelé i håret. Under falsk identitet skal han jobbe side om side med sine ansatte. Søppel er jeg god på. Han kommer til å oppdage ting han ikke visste. Et sted hvor bagasje kan gå i stykker, så er det sklia. Så kan du fort få klemskade og andre ting. Og til slutt vil han avsløre hvem han egentlig er. Hvordan vil de ansatte reagere når de finner ut at han faktisk er sjefen deres? Jeg heter Hans Petter Aanby og er en av direktørene i Norwegian. Du tuller. Hvordan? Så det har du lytt med. Det blir et møte de aldri vil glemme. Å, tusen deg, å, tusen. Norwegian er Skandinavias nest største og raskest voksende flyselskap med rundt 2500 ansatte. Selskapet startet beskjedent på Vestlandet i 1993, men i 2002 la de om strategien og ble et lavprisselskap med den tidligere jagerflypiloten Bjørn Kjos som administrerende direktør. I løpet av 2010 reiste 13 millioner passasjerer med Norwegian. Nå har administrerende direktør Bjørn Kjos innkalt til ledermøte i Norwegian. Hei alle sammen. Vi står foran en periode nå med sterk vekst, hvor vi er nødt til å ha de beste løsningene fremover for å få de laveste kostnadene. Derfor har Hans Petter og jeg bestemt at han skal gå undercover. Jeg har nok et litt for kjent fjes til å kunne gjøre det. Og siden Hans Petter er ansvarlig for forretningsutvikling, er det riktig at han gjør det. Ja, det er jo klart at konkurransen i luftfart er veldig hard. Flere av de konkurrentene vi har kommer jo fra land, hvor kostnadsnivået er en tredjedel av hva kostnadsnivået er i Norge. Så for oss så er det jo helt avgjørende å drive effektivt og drive bedre enn de vi konkurrerer med for å kunne klare konkurransen. Så sånn sett så er det viktig for oss at vi snur enhver stein for å gjøre ting på en bedre måte. Og det er viktig for oss også å se da hvordan er det dette her påvirker de ansatte og hvordan påvirker det den servicen som vi gir til kundene. Så sånn sett så ser jeg på dette her som en veldig nyttig og lærerik øvelse, og jeg gleder meg til å komme i gang. Om en uke så kommer du tilbake igjen, og så rapporterer du til meg og ledergruppa om de funnene du har gjort. Det skal jeg gjøre. Ja, det skal jeg gjøre. Jeg synes det er veldig bra at Hans Petter nå går ut og jobber litt og blir litt skitten på fingrene og får prøvd seg ordentlig. Og så ser jeg veldig frem til å se han servere te og kaffe i kabinen. Moren og faren til Hans Petter var begge offiserer i handelsflåten. Og Hans Petter og storebroren var ofte med foreldrene på reise. Før jeg hadde begynt på skolen, så hadde jeg vært rundt jorda antageligvis to ganger allerede.
Og det er klart at all den reisingen og alle de opplevelsene, det har jo gjort noe med deg, fordi at du blir mer kanskje tolerant og mer nysgjerrig på hva som foregår der ute i verden. Hans Petter kom til Norwegian fra konkurrenten SAS i 2003, og 4 år senere ble han kåret til årets IT-direktør. Min jobb går rett og slett ut på at jeg må finne smartere og bedre måter å jobbe på for å kunne konkurrere med de selskapene som kommer fra land med helt andre kostnadsnivåer enn der i Norge. Flyselskapet satser stort på nettløsninger for å effektivisere driften. Og i spissen for arbeidet står Hans Petter. Jeg har jo vært med på å utvikle Norwegian og de systemene og de tingene som er i selskapet. Men jeg har liksom aldri vært helt nede i detaljene og sett hvordan er det de i praksis utføres. Hans Petters dekkhistorie er at han er med i en programserie på TV 2 om folk som vil prøve nye yrker. For å minske sjansene for å bli gjenkjent vil han utgi seg for å være IT-konsulent og bruke kallenavnet Hansa. Det er jo klart at når du kommer ut et eller annet sted i dag, og ting er organisert, så blir det liksom mer som et organisert møte med omvisning. Men det å komme ned dit, jobbe sammen med folk, skulder ved skulder, det blir noe helt annet. På sin første dag undercover skal Hans Petter jobbe på Norges største flyplass, Gardermoen. I dag skal jeg se på hvordan kundene våre oppfatter innsjekkingen her på Gardermoen, som betjenes av Røros flyservice. Så skal jeg se på hvordan de ansatte håndterer de systemene som Norwegian leverer. Hans Petter har selv vært ansvarlig for utviklingen av innsjekkingsautomatene, som skal redusere køene ved skrankene. I dag skal Hans Petter læres opp av tobarnsmoren Irene, som har jobbet for Røros flyservice i et halvt år. Hei, hei. Hansa Pettersen. Irene, koselig. Hyggelig å møte deg. Jo, like måte. Ja. Velkommen hit da. Ja, tusen takk for det. Du er klar for dette? Ja, jeg vet ikke. Vi må se. Irene vet ikke at det er en av direktørene i Norwegian hun skal ha på opplæring. For å kunne jobbe på innsjekk så bør du jo være serviceinnstilt. Være villig til å ha litt grann tålmodighet. Og ikke være redd for å drite deg ut, rett og slett. For du gjør feil, og det må de bare innfinne seg med. Ja. Hei, hei! Se der! Ja, ikke sant? Så fin! I full uniform. Det ser ut som du kan jobben da. Ja, det må vi se på. Dette blir bra. Skal vi finne oss en plass? Ja, gjerne det. Kom da. Du må lære meg opp skikkelig da. Følg etter meg. Der når vi står på bagdrop, så bruker vi mest denne. Skanner strekkoden på bagtaggen. Ok, så den der lappen som er på bagasjen? Ja. Og da får du opp informasjonen. Ja. Den er litt viktig da. Ja. Det er vekta på bagasjen. Den skal ikke gå over 20. Hvor mye over du vil la gå, jeg pleier hvis det er 21, så er det greit. Ja. Her skal de allerede ha sjekket inn på maskinene. På de automatene der? På de automatene. Ja. Da skal de ha boardingkort, og så skal de ha en bagtag. Hvis de ikke har det? Det skjer veldig ofte. Da må vi skrive ut til dem. Ja, okay. Jeg kan vise deg en hvis du vil. Ja, hvis du tar et par kunder, kunne vi gjort det? Det kan vi gjøre, vet du. Vær så god! Hei, hei! Hva scanner vi? Det er den veien, ja. Det var Kine. Ja. Legitimasjon og boardingpass. Da bare ser du at navnet stemmer, og at det ikke har gått ut på dato. Det stemmer med boardingpasset. Og så er hun ferdig. Og så er hun ferdig. Da får du en god tur. Tusen hjertelig. Ha det. Da trykker vi fram, og så send. Skal vi prøve en til? Ja, gjør gjerne det. Vær så god. Hei, hei. Hei, får jeg sjekke inn her, eller? Ja, skal du sjekke inn? Det er jo helt forstyr, jo. Ja. Og så søker vi den opp. Nå kan vi printe boardingkort til han. Ja. Det er pluss B for boardingkort. Ok. Slash R. Wow. Så, da får du en god tur. Takk for det. Jo. Jeg har ikke noen referanser med deg. Nei, du har ikke sjekket inn? Nei. Hvor skal du? Jeg skal til Alta. Da er det Stjerne. Så ser du han har betalt for én bagasje. Ja. Og så? Så pleier jeg å sette deg bak på boardingpasset. Ja. Sånn. Takk skal du ha. Vær så god. Men sånn som nå da, nå har du hatt 3 stykker, og så er det bare én som var ferdig før du kom. Ja,
Det skjer ofte. Ja. Da er det stort sett han som står i slusa som ikke har gjort jobben sin. Eller så er det det at det er veldig lang kø på innsjekk, så de sender innsjekk hit. Ja, vel. Jeg føler at de er veldig serviceinnstilt, men det kan være litt misforstått service. Fordi at folk som gjør all jobben selv på automatene, de premieres ikke på noen som helst måte. De bare går inn i samme kø. Så her burde man vært litt strengere for å få flere folk til å bruke automaten. Og den er sånn med tag? Hun har sjekket inn, ja, ja. Men hun trenger sikkert litt hjelp med å sette på taggen. Ja. Hei, hei. Jeg er veldig ny her, så jeg skal prøve så godt jeg kan. Ja, det er bra. Det tror jeg på. Bare setter den på sånn med en gang. Ja. Sitter den av. Ja. Sånn. Ja. Så skyter jeg den. Nei, trenger ikke det. Trenger ikke å gjøre skyten? Jo, du må skyte. Du har ikke gjort det. Ja. Du må skyte. Og hun heter Anneli. Og der har vi Anneli, og der har vi billetten din. Vær så god. God tur, da. Det gikk, det. Ja, det gikk veldig bra. Ha det bra. Så må du sende bagasjen, da. Å ja, det må vi også gjøre, ja. Men hvor mye veide den kofferten, da? Den var veldig lett. Ja, var det. Da var du heldig. Inntrykket mitt av Hansa er at han er veldig åpen. Han har jo et utrolig humør, da. Det smitter jo over på passasjerene. Jeg er sikker på at de kommer til å merke at vi har utrolig glade passasjerer i dag. Da får du ha en god tur til Tromsø. Ha det bra. Ha det. Men siden det er så stille nå, kan vi ta en liten pause? Ja. Da gjør vi det. Mm. Liker du å reise selv, da? Ja, jeg elsker å reise. Gjør du det? Ja. Men jeg har ikke alltid tid og råd. Nei. Men hvor er det du liker å reise nå? Sånn, er det store byer, eller er det varme strøk? Eller begge deler. Ja, begge deler. Du da, har du reist mye? Kona og jeg reiste jo kjempe mye før. Mm. Så får du barn og så videre, og så begynner de i skole, og da har du de to månedene, liksom. Ja. Så sånn, jeg synes syden er best på høsten, egentlig. Ja, det er jeg enig i. Ja. Hva er drømmejobben din? Jeg vet ikke akkurat drømmejobb, men der jeg er per i dag, så har jeg lyst til å bli gate manager. Mm. Sende går i fly og være med på, ut på gaten. Mm. Klatre litt i gradene, kanskje. Mm. Hva er det høyere grad å være på gaten? Ja, noen ser det. Det er mer ansvar. Ja. Skal vi jobbe litt til, da? Nei, det gir vi ikke. Neste bag drop, vær så god. Du må ikke være så stille av deg. Nå fikk du 3V. Du bruker data til vanlig, gjør du ikke? Slash. Nei, nei. Nei, det var den slashen, ja. Slash A, ja. Sånn, ja. Hvis bagasjen ikke kommer frem til London, hvem skylder vi dette på, da? Men ha en god tur. Ok, takk skal du ha. Ha det bra, da. Men hvem som helst kommer hit, på en måte. Ja. Det spiller ikke noen rolle om du har vært på kiosken eller ikke. Vi hjelper jo alle for at køen skal gå fortere unna. Ja. Men trenger man de kioskene, da? Nei, du kan også si, da. Ja. Men hvorfor sjekker de ikke inn, da, tror du? Noen er jo veldig redde maskiner, da. Ja. Men de er jo ikke redde for å kjøpe billettene sine på internett. Nei, det går jo kjempefint. Så er de redde for en maskin som antageligvis er enda lettere å bruke. Ja, det er et godt spørsmål, egentlig. For jeg ser det går noen rundt der. Er det folk som skal passe på at de bruker maskinene, eller? De er der for å assistere. Ja. Det kalles floor walker. Ja. Da burde det kanskje vært flere her oppe. Det jeg ser er at kundene blir veldig overlatt i seg selv når de gjør automatene. Det er få som går rundt der og hjelper dem. Og hadde man hatt flere til å hjelpe kundene med automatene, og da hadde man slippet i kø. For kø er i utgangspunktet negativt på en flyplass. Så da er skiftet mitt ferdig. Mm. Og du er ferdig for i dag. Ja. Gjort en kjempejobb. Takk for det. Jo. Ja. Irene er en veldig hyggelig jente, og har jo lært jobben sin veldig godt. Men jeg tror vi jobber på litt feil måte, i hvert fall sånn som jeg kan se det nå. Kan være at de ansatte må endre litt av hvordan de jobber. For de som har gjort jobben selv, de skulle gått mye, mye raskere igjennom. De skulle premieres med å slippe å stå i kø. Det er andre dag undercover, og Hans Petter skal jobbe med bagasjehåndteringen på Gardermoen. Nå skal jeg dra innom bagasje og handling av bagasje. Og det kan bli veldig interessant å se. Og vi vet at vi har hatt noen utfordringer der. Det er nok ikke bare de som håndterer tjenestene for oss som har hatt utfordringer, men det er nok også flyplassen selv. Så her skal det bli veldig spennende å se hva vi kan finne ut. Hei! Hei, hei!
Velkommen. Per Ivar Bredesen. Hansa Pettersen. Er du klart til å bruke kroppen litt? Ja, jeg er jo det, da. Ja, det er bra, for nå begynner morgenskiftet snart. Sånn, ja. Er det fullt kjør? Ja, ja. Det har vært mye sånn skriverier og sånn, da, i aviser, sånn at bagasjebåndet står og... Ja, det hender seg. Forhåper ikke står i dag. Per Ivar har jobbet med bagasjehåndtering i over 10 år, og er nå ansatt som skiftleder i Røros Flyservice. Ta på deg de klærne, ja. Så kommer du ut til meg når du er ferdig. Yes. Første jeg ser etter er at de viser initiativ. Stå på vilje her. Jeg er interessert i den jobben de skal gjøre, og må være litt sterk fysisk. Du nytter ikke å ha dårlig rygg eller nakke, eller sånt, for du løfter jo veldig mange tonn om dagen. Ja, så her har jeg min arbeidsdag. Ja. Her står jeg og lemper bagasje 10 timer om dagen. Hvordan vet du hva som kommer hvor her, da? Er det? Ser du de skjermene, den skjermen som er her? Ja. Der har vi både flightnummer og avgangstiden. Mm. Og destinasjon, det er jo da destinasjonen der. København, Barcelona. Ok. Men skal du ta den bagen? Nå vil jeg prøve. Ja. Det er bare å tømme alt det du ser. Bare pass på oss og sjekke taggene. Kanskje? Nei, for faen, det var feil. Går det bra? Ja, jeg føler det i hvert fall. Det må jo du avgjøre, da. Det er du som er sjefen. Med det tempo du har nå, så nytter det ikke når det er midt i rushen. Det kan jeg fortelle om det en gang. De kommer ganske fort ned. Mm. Så hvis du står her da, og holder på med noe, og får en av de plastkoffertene på enden, for eksempel, så kjenner du den. Mm. Ikke sant? Ja. Ja. Få litt fart, så hvis du hadde hatt en vinflaske eller parfyme inni den, da, hva tror du hadde skjedd? Kanskje? Ja, ikke sant? Da hadde jo den knust. For det er nesten daglig det, hvor vi står her og det renner vin i bilene. Så når folk... skylder på det at bagasje går i stykker, så er det nødvendigvis ikke løftinga. Nei. Det er maskineriet. Ja. For det er jo sånn, i hvert fall med en del av de koffertene, hvis du står her, da, så er det nesten å få en bowlingkule rett over ringen. Ja. Og vi har hatt bowlingkuler som har kommet her, og vi. Skal du det, ja? Ja. Da er det bare å løpe. Ja, det spretter jo. Det spretter jo overalt. Kan ane meg et sted hvor bagasje kan gå i stykker, så er det i det båndet her, i den sklia. Og hvis det er disse her plastkoffertene som skal tåle veldig mye, så vil jo den nesten seile ned som et seilebrett og få hastigheten sikkert på en 60-70 km i timen på det verste. Og det er klart, står du i bånd der da, og tar imot, så kan du fort få klemskader og andre ting. Pluss at de da kan ødelegge annen bagasje som ligger der. Nå blir vi blank i panna, ja. Det er fordi jeg har så mye gelé i håret. Ja. Hva er liksom drømmen din, da, hvis du kunne velge type yrke? Ja, drømmen min er vel egentlig... Jeg har egentlig veldig lyst på å komme opp i lufta etter hvert. Ja. Som pilot, eller? Kaffe og te. Ja, riktig. I kabin. Kabinen, ja. Ja. Det har jeg lyst til. Så har vi ikke sett. Jeg synes Per Ivar er en veldig fin type. Nå har han et ansvar her nede. Han kunne sikkert hatt tilsvarende lederposisjoner og organisasjonsposisjoner andre steder også. Nå er skiftet ferdig for i dag. Ja. Yes. Tusen takk for en kjempeflott dag. Det var koselig. Det var veldig hyggelig å bli kjent med deg og være her. Hva syns du egentlig om dagen? Jeg syns det var veldig ålreit. Jeg syns det. Det var, litt mer respekt på hva vi gjør, kanskje? Ja, absolutt. Altså, jeg har aldri manglet respekt for det, for det er sånn, så, men jeg syns det var veldig bra. Takk igjen. Ha det bra. Ha det bra. Vi treffes igjen senere. Det håper jeg. Lykke til videre. Ha det. Nå er jeg ganske sliten. Fysisk jobb, man er jo ikke vant til det, men det har vært en fin dag. Det har vært en lærerik dag. Og jeg tenkte på det når jeg var der nede, at alle som jobber i ledelsen Norwegian, blir vært utplassert sånn som det der, og gjøre noe sånt. For å treffe folk og gjøre jobben fysisk og
Ja, se hva som egentlig skjer. Hans Petter er igjen på vei til Gardermoen. Han skal jobbe i kabinen på Norwegians flight fra Oslo til Nis. Det skal bli veldig interessant å se hvordan vi håndterer kundene våre og hvilken service vi gir til kundene våre. De kabinansatte, det er jo Norwegians ansiktsutad. De er veldig viktige for Norwegian og hvordan kundene oppfatter Norwegian. I dag skal Hans Petter læres opp av Benjamin, som ikke vet at Hans Petter er en av direktørene i Norwegian. Hei, hei. Ja, ja. Hei. Hansa Pettersen. Benjamin Sakkestad. Veldig hyggelig å treffe deg. Velkommen til Norwegian. Takk for det. Du skal være flyvert i dag. Ja, det skal jeg prøve på. Ja, det er stas det. Ja, jeg ser frem til dette her. Ja. Er du litt nervøs? Jeg er nok det. Ja. Det ordner seg. Spent og nervøs. Ja. Men da er vi to, men dette her ordner seg. Ja. Benjamin er 24 år gammel og er helt nyutdannet i jobben som kabinansatt. Drømmen hans er å bli purser i Norwegian. Jeg regner med at du har flytt før og sånn. Ja, da, til og med Norwegian. Ja, til og med oss. I min jobb som flyvert så må man være åpen for å treffe nye mennesker. Man må være effektiv, serviceorientert. Og det er ikke sånn som det var i gamle dager, hvor man hadde 5 uker på stopp her og der, og alt sammen var bare rosenrødt og sånne ting. Men det er en veldig spennende jobb. En av de viktigste jobbene til kabinpersonalet er å ivareta sikkerheten ombord på flyet. Det du kan gjøre nå er at du kan ta en security check av kabinen. Ja. Da sjekker du setelommer, ja. Det er noen fremmedlegemer der, også at det er livvester under hvert sete. Under hvert sete. Og at det ser greit ut. Ja. Hvis du gjør det, så løper jeg frem og tar resten av nød. Det er greit, det. Sweet! Ser det greit ut? Det ser veldig bra ut. Flott. Setebeltet festes ved å føre den flate metalldelen inn i beltespennen. Jeg skal slippe å betale 710 kroner. God dag. Her er det sjefen til Lata. Jeg heter Hans Petter Omby og er en av direktørene i Norwegian. Du tuller. For det hadde i hvert fall vært en stor glede hvis du hadde hatt muligheten. Ja. Nå kan du gå inn på TV2.no og nominere en kollega som fortjener det. Norges beste kollega vinner hele 10 000 kroner. XXL. Kjente merkevarer til ekstra, ekstra lave priser. Nå får du Adidas Junior fotballsko med kunstgressåle. XXL-pris 399 kroner. Helly Hansen Reinsett i slitesterkt materiale. XXL-pris 299. Og hybridsykkel fra Giant med Shimano G-system. XXL-pris 2499 kroner. Velkommen til XXL. Sport og villmark. Med nye gule sider finner du ikke bare snekker og advokater. Nå kan du også søke på produkter og finne ut hvor du kan få kjøpt dem. Ned på fett, salt, druesukker, karbohydrater, proteiner, mettet, fiber, brød og poteter, vegetabilske, kalorier, karbo, mat og treningskolesterol. Mer komplisert er det faktisk ikke. Forvirret? Velg nøkkelhullsmerkede matvarer med mindre fett, sukker og salt og mer fiber, så vet du at du får et sunnere alternativ. Er det prisfestdager på 55 kjøpesenter over hele landet. Fra Kirkenes i nord til Mandal i sør. Velkommen til Norges største prisfest på et kjøpesenter nær deg.
Chess gir deg nå mulighet til å vinne en drømmeweekend til London. Inviter din bedre halvdel eller en venn. Blir det Premier League-kamp eller shopping med 10 000 kroner I vesken? Vennene dere stemmer frem hvem som vinner. En vinner, en taper. London blir enten heaven or hell. Meld deg på chesschallenge.no. Mage I ulage? Nycopro friskere mage tilskudd av probiotika. Gode hjelpere med dokumentert effekt på magen. Rask matprat, koteletter. Det enkelte gamle hverdagshelter vi klarer oss uten. Men så det noen som fortjener å komme fram I lyset igjen også. Og koteletten en av dem. For å få en god og pent stekt kotelett, skjærer du noen snitt I kanten, steker kjapt på hver side, og så ettersteker du dem på restvarmen I cirka 5 minutter. Da har du et saftig utgangspunkt for en hel verden av retter. Klassikeren, spansk vri, hottekoteletter. Disse og mange flere finner du på matprat.no. Rask matprat. Opplysningskontoret for egg og kjøtt. Nå det kampanjedager hos Byggtorget, og vi tilbyr hele 40% rabatt på vinduer og balkongdører. Spar energi. Bytt til moderne vinduer. Spar tid med flotte baderomsplater fra Fibo Trespo. Flis og membran I en operasjon fra kun 315 kroner per kvadratmeter. Ferdig kostemalt veggpanel fra Autonitt til 159 kroner per plate. Anbefalt av Norges Astma-Allergiforbund. Finn din nærmeste byggtorgeforhandler på byggtorget.no for flere gode kampanjetilbud. Krill en liten reke som lever I havet. Krillen svømmer I store stimer og veier til sammen dobbelt så mye som alle mennesker på jorden. Dette gjør krillen til verdens største biomasse. Krillen spiser plankton, og siden plankton først I næringskjeden, har den et høyt innhold av sunne omega-3 fettsyrer. Dette gjør krill til en god hjertevenn. Akkurat nå får du Life D-vitamin gratis ved kjøp av Life Krill. Kun hos oss. Velkommen til Life. Norsk eller engelsk fotball? Hvorfor velge når Altibox gir deg begge deler for kun 249 kroner I måneden? XXL. Kjente merkevarer til ekstra, ekstra lave priser. Nå får du maks dempet løpesko fra Nike. XXL-pris 499 kroner. Madshus Fjellski med sintret såle. XXL-pris 1299. Og Bjørn Dæhlie det klassisk markanorak. XXL-pris 399 kroner. Velkommen til XXL, sport og villmark. Til deg som har lyst til å spise sunt, men har brukt opp alle pengene dine på treningsutstyr og medlemskap I et helsestudio du aldri bruker. Vi har en gladmelding til deg. På Coop Mega har vi nå 40% avslag på all kyllingfilet fra Prior. God middag. Jeg byttet til OneCall. Og det passer meg, for jeg ringer mye. Altså, jeg avhengig av å ringe. Jeg ringer veldig lite. Altså, jeg sender omtrent bare meldinger, og derfor så funker OneCall kjempebra. OneCall passer perfekt for meg. Ja, og så blir det mye mobildata. Vi holder Facebook oppdatert. Jeg tekster til mamma, alltid. Pappa. Noen dager. What? Og så det lett å bytte også. OneCall.no Vipp, så det gjort. Voilà! Excite. Even angels will fall. Norwegian må senke kostnadene for å kunne møte konkurransen fra utenlandske flyselskap. Direktør for IT og forretningsutvikling, Hans Petter Aanby, har derfor valgt å gå undercover. Nå fikk du 3V. Du bruker data til vanlig, gjør du? Under falsk identitet jobber han side om side med de ansatte for å få nye ideer til hvordan Norwegian kan drives mer lønnsomt og effektivt. Da, Hansa, har vi kommet opp I lufta. Det meny time, så da får du disse. Ja. Så deler du ut en meny til de som vil ha det. Gjerne at de deler meny. Så da begynner du forfra, og så jobber du der bare bakover. Det skal jeg gjøre. Meny.
Meny. Nei, takk. Du ønsker en meny? Vær så god. Vær så god. Jeg ser om jeg finner flere. Det bare beregnet en meny per seterad, og Hans Petter går derfor tom for menyer. Du gikk tom for menyer, ja. Ja, det gikk veldig bra. Ja. Jeg tror folk sultne. Ja, ja, ja. Tre på en rad? Hva var det for noe? Han har jo delt ut tre på en rad. Det jo ikke noe vits. Det fikk han jo beskjed om at han ikke skulle. Så derfor det tomt. Men hvorfor det så få menyer? Veldig, veldig... Det jo et salgsbrosjyre. Ja. Det jo der folk sitter og leser om de vil kjøpe taxi eller ikke. Det et veldig godt poeng du kommer med, og det noe som vi tenker veldig ofte på. Ja. Det var få menyer, og så var halvparten av sånn, litt sånn halvslaskete med matsøl på. Altså, hvis du skjønner. Vi fikk nye menyer for 9 dager siden. Ja, ja, det skjønner jeg. Så det forbruksvarer, deluxe. Det forbruksvarer. Men ja, altså, jeg skjønner det kjempegodt, og jeg ser poenget ditt veldig godt. Å ha en meny som du kan levere ut til ca. 60% av kundene, det for lite. Man må kunne levere meny til alle sammen. Og man skal kunne kjøre den menyen også på de skjermene som i flyet. Da tror jeg man kunne solgt mye mer. Nei, da skal vi jo gå ut og servere litt til disse passasjerene. Ja, du får jo titte litt på denne her, og du som programmerer kommer sikkert til å rive deg i huet. I håret, mener jeg. Av dette her. Fordi det går ikke kjapt. Vi prøver. Ja. Så let's roll. En kaffe, og så kanelboller. Skal du ha noe fløte eller vannmelk eller noe? Sukker? Ingenting. Sånn, så er vi ferdig. Oi, se her ja. Vi skal slippe å betale 710 kroner. Hva gikk feil? Nei, jeg tror det var litt sånn ivrig tasting fra før. Skip-tip, 2 vann, 2 rødvin. Slår du inn, eller? Det det, da. Bolla der, hva det den går på? Den går på mat. Og den heter? Cinnamon. Den så jeg ikke. Så er vi klare. Da er vi klare. En ting som jeg la merke til, det var disse her betalingsterminalene. De hadde dårlig brukergrensesnitt. De hindret de kabinansatte til å selge mer. Og jeg har jo jobbet med å lage den type løsninger i 25 år. Så med en smartere betalingsløsning, så kan man øke salget. Det jeg helt sikker på. Så de terminalene der, de har vi nødt til å gå gjennom en gang til. Da skal du få waste. Jeg prøver. Ja. Har du noe søppel som skal kastes? Da var det dem, ja. Da skal du ha. Søppel er jeg god på. Nå, Hansa, skal du sette deg ned og spise middagen din. Wow. Det ikke noe spørsmål engang. Jeg synes han veldig flink. Han veldig sportig. Han slenger seg ut i det, og jeg bare blir hyggelig. Det stas. Veldig fornøyd. Hva ditt største ønske sånn, med å fly av? Sånn, Oslo-Bergen eller Nis, eller hvor det du helst kunne ønske å fly igjen? Veldig glad i landturer, hvor det skjer mye, hvor du får kontakt med passasjerene, til og med når du går med søpla, sånn som du gjorde i sted. Ja. Se her. Se her, vet du. Griser. På den uniformen. Jeg beklager. Nei, det går helt fint. Nei, kom igjen, fortsett. Det ble litt vinglete. Nei, jeg liker veldig godt langturer. For du får en helt annen kontakt med passasjerene. Ja. Benjamin virker som en person som nesten ånder og lever for Norwegian og jobben sin. Han liker å jobbe med mennesker. Jeg tror dette her er noe av... Dette er rett og slett drømmejobben hans. Hans Petters vakt som flyvert over. Han må nå reise fra Nis til Bergen, hvor han skal tilbringe sin siste dag undercover.
Nå er jeg ganske sliten. Det å jobbe i kabinen, det mye gåing. Og det trangt og mye passasjerer. Og, så det ikke noe sånn fysisk enkelt. Jeg utrolig imponert over den jobben de gjør. De flinke og kreative, og de løser veldig mye. Så det et veldig fint ansikt utad for Norwegian. I dag går turen til billettkontoret på Flesland. En av Hans Petters viktigste oppgaver i Norwegian har vært å få kundene til å handle flyturer på nett i stedet for på billettkontorene. Det å selge billetter manuelt, det koster selskapet bortimot 200 kroner per billett du selger. Når vi selger dem på internett, så summen mindre enn 10% av det. Vi har en rekke billettkontorer rundt omkring. Nå skal jeg se hva de gjør og hvordan de jobber med de systemene som levert av Norwegian. På Flesland er det Norport Handling som drifter billettkontoret for Norwegian. Og det Atta som skal ha direktøren på opplæring. Er du klar? Jeg veldig klar. Ja. Atta kom fra Ghana til Norge i 1990. Han gift og far til trillinger. Jobben i Norport Handling har han hatt i 6 år. Jeg veldig spent å se på hvem jeg måtte nå å jobbe med. Og jeg gleder meg å få hvem som helst å jobbe med. Og du, Hansak, hvordan har du det i dag? Jeg veldig spent. Ja, flott. Jeg lurer på hva dette her er. Jeg jo også. En type jobb. Det skal vi se. For de flyselskap som vi har. Billettkontoret på Flesland yter service for flere flyselskap. Men det Norwegian som deres aller største kunde. Det å komme mange kunder hit og kjøpe billetter. Det gjør de. Det gjør de, ja. Men hvorfor kjøper de ikke hjemme på netta, tror du? Er det fordi at de synes det finere å komme hit og kjøpe? Jeg tror en del folk liker å komme og snakke med folk. Ja. En å snakke med telefon, eller å sitte på nettet. Og, ja. De har lyst til å treffe den du skal kjøpe noe av. Riktig. Atta viser Hans Petter hvordan man selger billetter. Atta vet ikke at det faktisk Hans Petter som har utviklet billettsystemet. Hva synes du om det systemet der? Synes du det et lett system å bruke? Eller det... Jeg synes det en av de letteste. Og de andre selskapene ikke så enkelt som det. Jeg synes at Norwegian helt enkelt og perfekt. Det synes jeg. Så du fornøyd? Jeg kjempefornøyd med det. Ja. Men hvis det noen kunder som har spørsmål og sånn, så kommer de også hit da, om alt mulig. Det får vi ganske mye nå. Får det ganske mye spørsmål. Noen kan choppe billetter med andre selskap, og så vet de ikke hvor de skal. Nei. Men du, neste person kan du ta. Så skal jeg gå og finne en kaffe til oss. Ja. Så skal vi se om det kommer noen person, så du tar den. Jeg skal prøve i hvert fall. Du er flink. Da må du være i nærheten, så jeg ikke roter meg bort. Det går sikkert. Skal vi gjøre det nå? Ja. Jeg finner nye kaffe nå. Ja, unnskyld. Hei. Ja, hei. Jeg lurte på om du kunne sjekke om det gikk noen direkte flight til Berlin herfra i dag. Alle går via Oslo. Alle? Ja. Greit. Mm. Ha det bra. Da skal jeg prøve meg på å endre en booking. Ja. Så vi håper at dere ikke havner i Russland. Ja. Nei, nei, det skal... For det nummeret der som viktig. Ja. Ok. Her på... Bare møte opp her. Bare møte opp på vanlig måte. På kassa etterpå. Det også billetten din. Kreditkortet også billetten din. Den kan du bruke i automaten når du sjekker inn. Du bare går i automat, putter inn. Nå er det betalt, ja? Ja, ja, alt er i orden. Ok. Tusen takk. Ja, ha det bra. Ha en god reise til Narvik. Tusen takk. Sånn. Det en ny kaffe til oss. Ja, flott. Ja, hvordan har du det? Nei, nå har jeg solgt en billett. Wow! Den der. Det var det riktig. Du er veldig flink. Give me five, boy. Det veldig enkle spørsmål som går på når er neste flyvning. Hvor mye koster det å endre en billett? Og det kunne jeg blitt automatisert. Men en sånn tjeneste trer skikkelig inn i funksjon når det kaos, når det mye snøvær, flyet forsinket og alle de tingene der. Så du må ha en sånn funksjon for å kunne i beredskap. For å være i beredskap, rett og slett. På billettkontoret møter Atta også en del sinte og frustrerte kunder. Han har derfor utviklet noen egne metoder for å få smilet tilbake hos kundene. Ok. Hvis du vil snakke med sjefen, så må du vente litt så skal jeg gå og hente sjefen. Ja. Så gikk jeg på baksiden her, så skal jeg gå og hente sjefen. Ja. Men det skal du se hva sjefen, hvem sjefen kommer. Og så sier jeg,
god dagen. Her det sjefen til Lata. Og hva tror du nå? Da kom han til oss med lamenta, så han smelt og så gikk vekk med en gang. Han syntes det var så morsomt at det gjør sånn. Så det en del møter for å få de å smille. Det det. Det ikke bare denne her. Jeg har flere. Så det skal jeg gå og hente en sjef til. Det jeg har møtt er en serviceperson. Han liker å jobbe med mennesker. Og han har veldig forståelse for folk som skal reise, om de er stressa eller litt redde. Eller. Så liksom han kan mye om mennesker som skal reise. Så dette er en serviceperson. En skikkelig serviceperson. Men det må jo være noe i deg som gjør at du finner på sånt. Det kan godt hende at man blir fått på sånt. Det er akkurat sånn komikerne, kanskje. Mm. Kan man tvinge noen til å yte service? Nei. Det kan man ikke tvinge noen, men det må komme fra hjertet. Altså. Så, det jeg har sett i dag, det er hvor viktig det er i mange situasjoner å kunne by på seg selv, sånn som Atta gjør. Hvor servicen den kommer innenfra. Han gjør ting fordi han har lyst til å gjøre det. Og ikke fordi noen har lært han det, eller tvunget han til å gjøre det. Karina drakk jordbærshake i 25 dager. Resultatet sjokkerer. Helt sjukt. Det hadde jeg aldri trodd. Fikk froskade etter armhevinga i minus 15. Forsvaret mener Bjørnar burde ha nekta å utføre ordre. Vi tar ikke av oss handskene i minus 15 grader. Og vi tester de nyeste 3D-TV-ene. TV 2 hjelper deg på TV 2 onsdag klokken 20. Den bolla der, hva er det den går på? Den går på meg. Etter en begivenhetsrik uke undercover setter Hans Petter kursen hjemover til sitt vanlige liv som en av direktørene i Norwegian. Jeg føler meg litt sliten og utmattet, men på en god måte. Nå har jeg gjort en masse ting som jeg ikke er vant til å gjøre, og jeg har lært veldig mye på veldig kort tid. Jeg er veldig glad for at jeg ble med på dette. Det å kunne komme inn under huden på mennesker og se hvordan de jobber, og det ville jeg ikke vært foruten. Petter er nå klar til å rapportere sine erfaringer til Bjørn Kjos og resten av ledergruppen i Norwegian. Hallo, Hans Petter. God dag. Hei, hei. Ja, nå er vi spente. Ja, ja. Jeg må starte med å si at dette har vært en helt fantastisk periode. Vi har truffet veldig mange dyktige medarbeidere som virkelig har Norwegians i sitt hjerte og er veldig lojale. Så dette har overgått alle forventninger. Jeg har gjort noen observasjoner som jeg tenkte jeg skulle rapportere om. Og kan jo da begynne med bagasjeanlegget som Avinor OSL har. Er jo til tider direkte farlig og behandler bagasjen og eiendelen til kundene våre veldig tøft. Så her må vi ta kontakt med myndighetene og se hva vi kan gjøre. Jeg har også vært en tur i kabinen. Det jeg så der, det er at det er fullt mulig å øke salget ombord i flyene. Med bedre markedsføring. Det manglet menyer. Og det var ingen reklame på de skjermene som vi har ombord i flyene. En annen ting også på kabinen er jo disse betalingsterminalene. De er gammeldagse, de er trege og klarer ikke de nye kredittkortene som har chip. Så det er noe vi bør se på. Jeg var også en tur ved innsjekk. Det jeg så der, det var at de kundene som hadde brukt innsjekkingsautomatene ble plassert i samme kø som de som skulle sjekke inn manuelt hos flyplassansatt. Så vi må finne en løsning for å insentivere bruk av automatene, slik at det går raskere for de kundene. Jeg må helt til slutt si at min erfaring det er vel at alle i ledelsen burde vært ute på den måten her, for å lære mer av virksomheten og styrke samholdet og familieforholdet i Norwegian. Det med bagasjeanlegget det må vi ta gripe fatt i med en gang. Vi kan ikke risikere at noen av våre ansatte blir skadet. Så det må vi ta opp med OSL med en gang. Og betalingsterminalene, det må vi også se på. At vi kan forbedre dem, og det må du også inn i bildet på, Hans Petter. Innsjekk. Det er klart at vi må premiere de som sjekker inn på innsjekkingsautomatene. Kanskje mennesker som er der ute og hjelper til mye mer enn det er i dag. At vi skal i prinsippet ikke ha køer. Nei. Det må være målet. Men umiddelbart, vi tar bagasjeanlegget, det er første prioritet. Nei, men det er bra. Det er bra. Så får vi bare sende alle sammen ut etter tur ut på line, så de lærer systemet på godt og vondt.
Bra, Peter. Ok. Takk skal dere ha. Takk. Det var veldig bra. Vi fikk masse gode innspill som enkelt kan forbedre oss på mange felt. De ansatte som har jobbet med Hans Petter er innkalt til hovedkontoret, men de har ikke fått beskjed om hvorfor. Ja, nå er jeg nervøs, for jeg vet ikke hva som skjer her. Jeg har bare fått beskjed om å komme hit. Det er ingen som har fortalt meg hvorfor jeg er her. Har jeg gjort noe galt? Altså, det er så mye som surrer oppi her nå. Så det gjenstår egentlig bare å se. Hei. God dag, Atta. God dag. Kjenner du meg igjen? Ja. Nei, jeg heter jo ikke Hansa Pettersen da. Nei. Nei, jeg heter Hans Petter Omby. Jeg var en av direktørene i Norwegian. Hvordan? Så... Du tuller. Tenk på det, da. Ja. Akkurat. Ja. Se, der har du lytt med. Ja, jeg vet ikke hva du trodde, men du skjønner, en av mine ansvarsområder det er jo å gjøre Norwegian kundevennlig og brukervennlig. Rektor. I den sammenhengen da, så gikk jeg da undercover for å se hvordan dere jobbet, og hvordan du gjorde jobben din. Ja. Og det er jo sånn, hvis jeg hadde ankommet da, som en anmeldt direktør, ja, så hadde jeg jo ikke fått den samme følelsen. Nei. Så det var jo en fryd å jobbe sammen med deg. Du er jo utrolig flink. Tusen takk. Du er jo servicemann langt inn i hjertet. Tusen takk. Jeg ønsker å si noe, det at vi skal kjøre et prosjekt i Norwegian for å se på servicekonseptet en gang til. Ja. Og da vil jeg gjerne ha med deg som rådgiver. Tusen takk. Jeg er helt sjokkert nå, så jeg begynner å bli helt varmt her nå. Jeg skulle være helt rød i ansikten, men vi ser ikke. Helt utrolig, altså. Kjempe. Jeg har en liten ting til deg. Åh. Den her har du ikke i samlingen din. Det var bra. Tusen takk. Det er jeg glad i. Jeg må prøve på den først. Ja, ja, ja. Der har du den. Det her er den. Hvem er det som er sjefen? Ja, det var det. Jeg vet ikke. Det er helt sjokkert nå. Altså. Helt sjokkert. Sånn er det når man gir en god service. Så får, på en møte så får man betaling for det. Og jeg synes at alle må lære seg å være flink og gi en god service til hverandre. Du er utrolig dyktig, tross for din unge alder. Så har du sikkerhet og kundeservice i høysetet. Du gjorde en kjempejobb, rett og slett. Jeg var rett og slett veldig imponert. Takk. Du fortalte meg at du hadde en sånn liten drøm om å være purser på en langflyvning. Det jeg har ordnet for deg nå, da. Du skal få prøve dette her. Det er at du blir med over og henter en nye fly med Dreamliner-interiør, hvor Bjørn Kjos skal ha med seg en masse prominente gjester. Og da skal du få prøve deg som purser på vei hjem. Du tuller. Fantastisk. Flynerden i meg blir veldig glad. Ja, dette blir jo den første flyet med Dreamliner-interiør som noen gang lander i Norge. Dette blir veldig spesielt. Ja. Jeg har blitt lurt av min egen arbeidsplass. Herlighet. Jeg gleder meg. Jeg gleder meg veldig. Virkelig masse, altså. Jeg er helt sjelven. Det er stas. Det var en fryd å se deg i aksjon på Gardermoen. Å, så godt å høre. Jeg synes du i hvert fall var kjempeflink, og jeg lærte veldig, veldig mye. Morsomt! Ja. Men det var én ting. Når vi snakket sammen, så forsto jeg sånn at du hadde et ønske i framtiden om å bli gate manager. Ja, det har jeg lyst til. Det jeg har gjort, da, det er at jeg har sørget for at du har kommet deg inn på Gate Manager-kurs. Det tuller! Ja, og når du liksom har erfaring og de tingene der er på plass, så begynner du å jobbe som Gate Manager. Så stas! Det blir jo kjempebra. Jeg er helt sikker på at med din personlighet så kommer du til å gjøre det på en veldig, veldig god måte. Så bra! Herlighet! Nei, det hadde jeg ikke trodd. Han sitter jo høyt oppe i hele Norwegian-opplegget.
Jeg ser at du har lang fartstid i flybransjen. Så måten du håndterte kundens eiendeler på, for å si det sånn, for det er jo det det er. Det var veldig profesjonelt og effektivt. Du er en viktig person, rett og slett. Takk skal du ha. Så det var en ting jeg tenkte på. Du fortalte meg at du hadde en drøm om å jobbe i kabin. Og jeg ordnet det sånn at du kommer på intervju og tester. Og hvis du klarer dette her, og du blir godkjent av myndighetene, så blir du kabinansatt i Norwegian. Med de kurs og den opplæringen som trengs. Så jeg håper at du vil være med på dette her. For skal du realisere den drømmen nå, nå er det faktisk opp til deg. Og jeg krysser alle tommer jeg har for at du skal få det til. For det ville glede meg veldig. Altså, nå får jeg jo inn av drømmene mine, da. Nei, uff, av meg. Jeg hadde ikke forventet det her. I det hele tatt. Hans Petter inviterer også de ansatte på en tur til Boeing-fabrikken i USA. Der skal de få se hvordan flyene blir bygget, og få reise med et splitter nytt fly tilbake til Norge. Så jeg håper at du også kan være med på det. For det hadde i hvert fall vært en stor glede hvis du hadde hatt muligheten. Ja. Veldig gjerne. Du vil gjerne være med på det? Ja. Tusen, tusen takk. Det... Så jeg håper at du takker ja til dette her, og at du blir med på den. Jeg kan jo ikke takke nei. Nei, du kan jo ikke det. Det var helt utrolig. Tusen takk, altså. Ja. Du vil være med på det? Ja, det vil jeg veldig gjerne. Tusen takk, tusen takk. Så gøy. Det jeg ser klarere nå, det er at det er veldig mange mennesker rundt omkring i Norwegian-systemet som ønsker å bidra, og som gjerne vil være med på å finne bedre måter å gjøre ting på. Så jeg tror nok at jeg i fremtiden vil kontakte de menneskene som jeg nå har vært i kontakt med den perioden der, for å rådføre meg med en del ting. Straks.